Nå har månen på seg donutboksen. Bare gi alt. Vi er på U19-NM, og vi har vunnet de to første kampene våre. Største happening er i omsommerne av turnering og sånt, så det er alle gleder oss til, så vi må gi fra oss, det skal vi gjøre. Mån, veldig artig type å spille med, kreativ type. Veldig god til å legge, jeg liker å legge oss, så det blir veldig gøy, gleder vi. Det er jo kjempefint, akkurat som jeg vant med i Forbergen. Det var vått. Ja. Det var gøy, så... Ja, det er bra, det er bra. God start i forhold til 6-1 i morgen, så nå er vi liksom kommet litt inn i rytmen. Fått bedre kjemi. Nå er det bare å gi gass i morgen. Føler liksom ikke beina mine, det er liksom uvant. Det blir ikke en varm dusj. Ready to go. Det blir bra. Nå er mannen på springetur. Det er sånn tradisjonell springetur før kamp. Bare la oss legge litt og ta det bedre slag i lufta. Det er viktig det. Få inn lufttøtje. Hva ser du, mann? Hæ? Ja, bra. Du er klar, du, mann. Ja. Jeg ser det på deg. Jeg er bare klar til å begynne. Ja, jeg ser. Ok, så nå har mannen på seg donutboksen. Ja, 100% win rate med donutboksen. Ok! Det er ganske hype. Jeg kan ikke kjenne meg her da. Så det... Vi er så klare nå. Spill volleyball. Blir ikke lei av det. Hjelp! Fra starten, bare gi alt. Ja, jeg er enig. Ritt på deg. Ok, det er bare jævlig enkelt. Ingen! Yes! Helt nice. Yes! Come on! Det er bare å avslutte bra nå. Og linje! Og det er akkurat sånn. Det er bare... Hva spilt? Ja. Hva spilt? Bra spilt. Hva spilt? Litt sånn små ting som vi må fikse i neste kamp, men... Ja, ganske solid. Nei, det var litt... Det var litt masse tullefeil, men... Det er sånt vi fikser nå. Vi må bare gjøre det bedre i morgen. Ja, ja. Nei, åttendelsen. Kom til åttendelsen, så møtte folk som går på samme skole som meg. Og en gang i klassen min, så det blir en tøff kamp, men det blir gøy. Så jeg gleder meg, ass. Jeg er undefeated i denne bokseren her. Det er en sånn kaos-situasjon når du bare banker ned en, liksom. Du blir jo usikker på hva de skal gjøre. Du ødelegger confidenceen deres litt. Kikk her på meg. Jeg er mic'd up. Ja. Vi har et crew bak oss her. Hva er det dere spiller om det åpne? Åttendels, ja. Mot deg her. Yes! Nydelig, gutta! Men det blir spennende. Det blir spennende. Det kommer dere masse lykke til. Ja, tusen takk. You know they say I had my first breakdown. Yeah, let's go!
Jeg følte vi spilte veldig bra. God kontroll, god serving. Så vi fikk en skikkelig trekk på ballen. Og så synes jeg at Mont lykket skikkelig bra i forsvar. Så det gjorde at vi fikk mange breakouts her i veien, så det var deilig. Deilig da. Det er sjukt deilig. Yes! Nei, nå skal vi spille kvartfinale. Åh, dette blir så nice! Denne kampen er bra. Så bare tøy ut litt. Ha egentlig ganske god tid. Bare leke litt med ballen og sånn. Søper en blokk i linje. Det blir bra. Siste kampen for i dag, så det er bare gønne på. Vi skal gjøre ting enkelt. Og bare spille vårt spill, og så blir det forhåpentligvis semi i morgen. Det er bra. Oh. Lykke til. Takk for det. Takk for det. Jeg tok faktisk et isbad, som det er sjeldent jeg gjør da, eller det er egentlig første gang, men så jeg brukte litt penger på is, men nå er beina mine klare da. Hvor mange kilo var is var det? Det var 6 kilo is eller noe sånt, så... Ja, men det er jo innenfor deg. Ja, ja. For sånn vi klarer å dra ut av land. Ja, det blir spennende. Det begynte egentlig med at jeg var kanskje litt høy i skulder i starten. Det begynte kanskje med et par bra poeng i oss. Det gjorde kanskje litt feil. Bare å plukke noen på eggen. Helt sant. Og vi får det, ikke sant? Vi må være tålmodig. Jeg tenkte at jeg må serve litt tøffere, så da begynte jeg å spinserve. Comeback, du ser som en gang sa den sitter, så får vi sånn 5 poeng på egen sånn. Ja, så jeg føler jeg fulgte på. Det var så bra vind på den siden. Og du, det er linjekjørt blocktouching, det er liksom... Ja. Det var litt uheldig, liksom. Jo, jo, men du ser sånn, jeg hopper sent på han, han slår andre linjer. Og han traff traf nett i sted, liksom. Ja, ja. Og så bare, når han slår skikkelig, så går han dia. Helt han slår skikkelig. Du, han slår ikke linjer, han får ikke... Køtter bare dia. Han må ha litt vatten, ass. Og i andre setet så var det egentlig bare fullt kjør fra start. At vi bare, ja, da hadde vi egentlig ganske god kontroll. God serving, god side-out, da var det masse bedre side-out, så da satt alt. Veldig brukbart, mye bedre enn de andre kantene, så endelig fikk jeg ned de tullefeilene i noe med i semien, så nå er jeg glad, endelig. Det var deilig, Altså, siste set var jo deilig, men det som var diggert var egentlig bare den comebacken på 12-9. Ja. Bare at vi har så godt kontroll. De serverene dine er alt fint, så... Ja, men jeg må på pressen, det er ikke vi så... Nei, men jeg server kanskje... Jeg server to ut, men sånn, jeg fikk... Det var mange ganger, jeg fikk opp på kroppen, ja, ja. Så...
Og du så han ble usikker. Men en gang, første serving, han sa det ikke ut, og så bare tok han. Ja, ja. Vi snakkes i morgen, da. Let's roll. Det var nice. Så de andre har kvit eller sånt. Jeg har lyst til å begynne på utvik. Jeg har ikke fått den eneste serve i hele helgen. Ja, men da kan du gjøre. Ja, prøve da. Nå er det semifinale mot Jona og Jona. Så nå er det på tide å skru på, så forhåpentligvis blir det finale. Du skal gi alt. Det blir gøy. Men det som er greit, vi har ingenting å tape. Nei, ingenting å tape. Det er et beachlag hele sommer. Vi har ingenting å tape. Vi kan bare spille vårt spill. Så... Det gleder meg så sykt. Så, altså, sånn, vi trenger ikke være litt tredje engang. Nei, vet. Hvis vi spiller like bra som vi gjorde i siste set i går, så tror jeg vi kan ta det. Denne kampen har vi gledet oss til. Jeg vet. Jeg har kålet. Jeg snakket med dem om det i 3 måneder. Altså, vi må bare hype så sykt. Nei, gleder meg. Bra, Mån. Bra start. Bra, Skiv. Bra. Jonas spiller bra. Han spiller veldig, veldig bra. Det er ikke noe dårligere enn meg. Nei, nei. Det er bare litt motor. Da tar jeg gitt og kjemper vi. Ja. Og så tar vi det. Skal vi ta her. Det er jo nesten ingen feil. Nei, jeg var ikke god nok. Det er kampen, ass. Vi tappte semifinalen. Litt kjip, litt kjip kamp, så... Men nå er bronsfinalen vi fokuserer på, så da skal vi gi alt der kampen. Og ta den medaljen. Takk, takk. Det var litt kjip kamp i sted, men... Jeg kan ikke fortsatt tenke på det, så nå skal vi bare ta bronsen og så få en medalje hjem da, det er planen. Emil, Emil! Over!
og så kan jeg heller skjøre. Jeg har alltid, ja. Prøv bra. Som et lag. Jeg synes det blir sliten, eller om det bare er så mistet konferensen. Nå kan vi begynne! Hva er det, Amon? Hæ? Hva? Måste donut-boks, kanskje. Fra starten, bare gi alt. Drit på comeback, ass.